Denne episoden av Vingenpod dedikert til Tore Skorem. Hvil I fred, og takk for alt. Kjell. Og med den dedikasjonen så ønsker vi dere hjertelig velkommen til pilotepisode nummer 3 av Vingenpod. Noe redusert Torjus Hjelmen her har akkurat vært og dømt en nierkamp på et strålende AB-felt. 9-3 seier til Moss. Melkvist I ekstase. Men det var nok om meg. Nå sitter vi da I studio til nummer 2 her. Marius Nilsbakken, a.k.a. Minihjelm. Hei til deg. Hei, hei. Var vaflene fra kona gode, eller? Veldig gode. Fryktelig gode. Ja, det deilig å bli vartet opp. Og så har vi med vår siste mann her. Det Jan-Erik Syverud. Hei til deg. Hei, hei. Da vi alle sammen da, troppen full, skal vi bare kjøre I gang? Vi kjører I gang! Vi topper alltid! Ja gutter, da vi I gang. Vi spilte jo en kamp her helgen, ja. Tromsdalen hjemme, 1-1. Det så stygt ut ganske lenge, men vi ble redda av et ganske ordentlig frispark av Shadi Ali I sitt comeback. Ja, vi ble jo det. Men det jo... Mye som flere har kommentert at det mye positivt å ta med seg, spesielt I første gangen da. Dere var jo ekstremt imponert av høyresiden våres. Ja, det var vi. I første gang var veldig positiv høyresiden med Årstrand, Sané, Vazenius. Og Vestfalten litt da. Vestfalten litt, ja. Og de står jo faktisk for det vi skaper I første gang. Første 20 minutter cirka. Ja, vi har jo startet tidlig med det innlegget til Årstrand som går I stolpen. Nå hadde det kanskje gått litt lenger ut I banen og gått forbi keeper, så hadde jo treffet Jagba. Ja. Og da kunne fort vært 1-0. Og så hadde vi jo noen andre fine kombinasjoner med Sané, Mikkel Årstrand, Vazenius eller Vestvatn. Det var litt sånn. De fikk det litt spill på høyresiden, og de sjansene og de farlighetene vi skaper I første gang kommer på høyresiden vår. Og den der ene sjansen på slutten av andre gang med Sané, det er ganske bra spill. Det går det fort I lengderetningen, og det går kjapt. Det jo det vi har etterlyst til, at det går kanskje litt sakte med Moss I angrepsspillet. Det bygger opp, det går litt for tregt, men der gikk det fort. Da var det G som brøt, spilte opp Thomas Klausen, som ventet opp, slo ut på kant, og så spilte man seg gjennom med fine kombinasjoner til at Sané avslutta like over mål. Og han Jakobsen var jo ganske fri lege på bakgrunnen der også. Så ja. Med litt løfte blikket litt også. Så jeg klandrer ikke for han skyter. Jeg hadde jo gjort det samme selv, men ja. Løfte blikket så. Det er jo høyrebekken vår som kommer I avslutning posisjon da. Absolutt. Så det kanskje ikke akkurat helt uvant posisjon. Nei, kanskje ikke helt vanlig posisjon, å havne I for han. Men det jo litt... Det skummelt da, at det bekkene våre som må stå for avslutningen. Jeg synes vi kan vel ikke si at vi kan vel si at Fagernes savnet, eller? Ja, absolutt. Det jo på det første legget som går I stolpen. Da velger vi jo bare å gå fram. Ja, og der hadde, altså den ramler nesten på venstrefoten, på den som går I stolpen ut. Så ja. Han pelmer seg frem der og... Ja, det på headinga. Ja. Det neste legg. Det klasse. Det neste legg, det bra innlegg av Vazenius. Ja. Og det jo kombinasjonen med Mikkel Årstrand. Det jo den stupheadinga som... Ja. Han bommer rett og slett på ballen, da. Han treffer opp på huet. Eller ryggen. Men da vi må jo liksom, ok, ja, avslutningen var som så, men det jo noe av det som man ser at det fungerer. Altså, det hadde man kombinasjonsspill, da, og det fungerte. Mm. Men første gangen, og det vel egentlig det som gjenspeiler seg veldig mye over hele sesongen, at ok første gang, eller bra første gang, og så da bra etter hvert. Ja. Jeg ser vi starter andre gang, så starter vi med et bra angrepp, med fine kombinasjoner, da det I hvert fall Mikkel Årstrand og Sané, hvis jeg ikke husker et feil, som også med, men det I hvert fall Årstrand og Vestvatten som spiller vegg. Årstrand kommer rundt, slår innlegg, greit nok, innlegget blir ikke all verden, det blir klarert ut av Tromsdalen, men det et fint angrepp, og det et bra angrepp, det fine kombinasjoner, men etter det så... Dabra egentlig ganske greit helt til Thomas Jakobsen midtveis I andre gang klarer å få til et skudd midt på mål, men vi skaper jo ingenting, og det jo det vi har etterlyst. Ja. Egentlig litt sånn, man savner kanskje litt trøkk I spillet da.
Ja, for vi har jo, det jo en par fine forkant av frispark også. Det jo flott kombinasjonsspill hvor Klesen til slutt blir tatt. Og så har vi det, det gjennombruddet frem til Jakobsen blir tatt også. Mm. Det vel de to angrepa der som gode sånn helt på slutten. Og da jo spørsmålet den situasjonen og straffa. Det det Edvardsen kaller light contact, at det ikke nok til å dømme straffe på, for det, jeg tror ikke det filming, for han gikk jo gul kort for filming, eller? Til Thomas Jakobsen? Ja, han gir jo gul kort til Shadi Ali for protester. Ja. Og jeg ser jo at han bekken, eller han som river ned eller holder på skulderen til Jakobsen, han skjeller ut Jakobsen, samtidig som Jakobsen slår ned gresset fordi at han sklir, han frustrer på seg selv, eller fordi han ikke får straffesparket. Det er jo mye å diskutere, sånn, jeg er ikke sikker på at det straffa Tull får er straffe heller. Det er også i så fall light contact, det der er det mye, men vi tyder ja, tegn på holding og døtting der. Da. Ja, det er ikke noe mer straffe den enn den ikke vi fikk, for å si sånn. Vi har sett den reprisen flere ganger, og jeg ser ikke mulig, den, som du er inne på light contact med Mikkel, det er eneste eventuelt jeg kan se, egentlig. Ja, jeg spurte Mikkel Årstrand da, fordi at vi har jo tittet på disse bildene som du sier, så spurte han og bare, dømmer han på deg? Og Mikkel Årstrand sier at jeg gikk og spurte han, hvem er det du blåser på? Og så spør han, blåser du på meg? Så sier dommeren, nei jeg blåser ikke på deg, men han vil ikke si hvem han blåser på. Hvis dommeren har sett noen armer, men ikke ser hvem som han har, kanskje ikke får med seg hvem som døtter da, burde han ikke sagt at jeg ser en dytting? Strake armer i rygg, men jeg fikk ikke helt med hvem som gjorde det, men jeg så strake armer. Hjelmen, du som dommer her, hvordan, ville du sagt det på samme måte, eller? Hvis jeg hadde vært 100% sikker på at jeg så en klar dødt fra gule armer, ja, og ikke visst hvem det hadde vært, så hadde jeg gått på straffe, ja, men da hadde jeg sagt at, for da skal det muligens være et gult kort der også. Ja, det jeg reagerer på er at han liksom, for han sier, når Mikkel Årstrand sier at, spør han, og han sier til Årstrand at, han dømmer ikke på meg, men han dømmer, ikke vil ikke hvem han sier, vil ikke si hvem han dømmer på. Nei, kunne han ikke heller kunne løst det og sagt at jeg ser noen strake armer, men jeg fikk ikke helt med hvem som gjorde det. Ja, for du ser gestikuleringen hans på reprisen etterpå, så er den jo ganske tydelig på hva han dømmer på. Ja. Og det er klart i den kommunikasjonen, men det er litt sånn i andre versjoner, det er mye usikkerhet, og det er litt sånn forskjellig. Mm. Men det er jo, ja nei, jeg ser... Det er ganske to egentlig, selv om det er ulike situasjoner, så er det samtidig like i alvorlighetsgrad og kontaktgrad, da, synes jeg. Så det er, jeg tror kanskje det beste der hadde vært ingen straffer, egentlig. Ja, for jeg er inne på det Mikkel. Han kommuniserer, viser at det er dødt, og utenfor bildene så ser jo Mikkel, han bruker jo ikke hender. Han går i ryggen på Tromsdalsspilleren. Det ser ut som om han rygger litt inn i noe. Ja, ja, ja. Og så liksom, det er jo ikke hender der, og en annen ting er jo at han, Tromsdalsspilleren, får jo en knekk i ryggen akkurat som han blir, får en kule i ryggen. Ja, så roper han, øy, dommer! Ja, det er veldig sånn, altså han overspiller, og sånn, og samme er jo litt med, ja, det ser ut som Jakobsen også, også får en sånn knekk, og kanskje, og, men det er jo litt samme, så det er jo, ja, nei, det er jo, det er som du sier. Han ramler jo som en joikakake, det er jo ikke noe uvant det, men jeg vil ikke friskmelde, altså vi har to de straffesituasjoner, men jeg synes andre omgangen til Moss er særdeles dårlig igjen, ja. Mm. Det er litt sånn tilbake, det går fort tilbake til, det virker som, ja, jeg vil ikke si at vi ser full sprut i første gang heller, det er mye intensitet og fandenivoldsk innstilling som ikke er til stede i hele kampen, synes jeg, men det skjer en situasjon etter det har vært noe bytte rett foran vårs, ja. Så er det jo fullstendig kokos ut på der, det er de står og krangler om hvem som skal spille hvor, nei, du er indre løpet, nei, jeg skal ligge det her på topp, og så det virker ikke sånn, jeg tipper at kampplanen sier noe om de rollene, og at det har vært en enighet, men kanskje at rulleverdien har vært litt nede, at de ikke har følget med, eller at de ikke har noe kontroll i garderoben, da. Mm. Jeg vet ikke, og det er, jeg synes vi fortsatt, jeg synes ikke vi ser noen konturer av en god kampplan, kampen igjennom 90 minutter, det er, jeg vet liksom ikke helt hvor jeg har det, men. Nei, og nå, hvis du ser slutten på den kampen her også, når du vil jage det målet, så er det veldig stor forskjell på sluttminuttene her, og sluttminuttene mot Flore. Flore så var det jo
om det er kamplanen i Verdegget, men da er det mye langt fra Soli, diagonalt. Da skal det løftes mye. Nå så ble det veldig småspill, veldig sentralt. Mm. Så det er to forskjellige måter å angripe sluttminuttene på, så det tyder jo altså, hva er egentlig planen om man havner under, om man har halvtime, 20 minutter, kvarter igjen. Ja, men det virker kanskje ikke desperat nok, synes jeg. Men, nei, jeg savner litt mer passion, ass, fortsatt. Ja. Det er jo også kanskje, altså det er sluttminuttene som sier ikke desperat nok, hva med, og det, man har jo fryktelig mange gode muligheter å komme seg rundt og slå innlegg foran boks, i hvert fall når man vet at, ok, dommeren har tydeligvis fokus på dueller i feltet, da, og framprovoserer noen situasjoner i boks. Ja, jeg synes det er rart at måten vi, når vi trenger mål på slutten av matchene der, og vi ligger under ganske lenge. Jeg synes det er, vi skaper lite med å komme inn på kant. Jeg har skjønt at det enten skal spille seg opp gjennom boksen, nei, gjennom midten med å spille opp Agua. Jeg synes skal man komme seg rundt på kantene, hvis ikke det fungerer. Og der vi har best kombinasjoner er høyre siden. Men jeg opplever også at når Tromsdalen, når de ligger så lavt som det de gjør, så synes jeg at bekkene våre, i hvert fall på høyresiden, kunne stått høyere oppe i banen uten at det hadde vært noe fare for at hvis det hadde kommet en feilpassning, så hadde det ikke blitt noe brudd og kontring imot. Litt desperasjon også. Fordi at Sané, da, Willy Sané, må stå veldig dypt i banen og så spille opp på Mikkel, og så tar det for lang tid før han eventuelt kom på overlapp. Kunne ikke han stått, han kunne faktisk stått 15-20 meter lenger opp i banen og nærmere Mikkel, da. Så kunne da for eksempel Guttesrud eller Trym slått på Sané, som da kunne da forskjellig med ballen, spilte Mikkel eller Vestvatten eller Klevsen, den som var inne i midten her, og så kunne man hatt doblet på kant og kommet raskere rundt. Da. Jeg synes det tar for lang tid før man kommer litt, at omstillingen i spillet vårt vi bruker for lang tid. Da. Så, når vi trenger mål, så savner det desperasjonen. Liksom, vi trenger mål, vi ser hvor vi ligger den da, på tabellen. Ja. Men noe gledelig da, det er jo at Shadi Ali kommer inn igjen. Han er ikke så dårlig som jeg er nå, for nå, jeg har feber og fryser og sitter med munnbind og pledd, så jeg er syk. Herregud, jeg har manflu. Men det er jo koselig at han kommer tilbake da, og setter inn et frispark 40 meter over og et klistret på vikeren. Jeg fikk ikke med meg at det var mål med en gang, fordi at det var en ball på siden der som spratt utenfor og bak mål. Ja, han traff vel den ballen som lå ved siden av målet, Når han er via keeperen sånn, i sidenveggen, eller nettveggen, da. Ja, la ikke jeg merke det. Nei, jeg la merke det, for folk går sånn avventende i jubelen, og så ser du dommeren blåse, så folk jubler. Ja. Men han sto jo på trening, for noen av oss var på trening dagen før, og da sto på slutten av treningen, så sto Shadi Ali og prikket litt frispark, og vi har vel etterlyst det. Han hadde to i køppen i fjor, og så bøtte han veldig en frisparkmål i preseason i fjor. Men ikke når vi ser igjen. Og så har man etterlyst det, og vi har vel håpet på at vi forventer en i serien, og det har vi fått. Men på trening da, så startet han litt sånn som den første frisparket, langt over, og så var det tre stykker opp i vinkelen, og et par i tverleggeren, så det liksom, det er en fin fot da, det er en bra fot det der, det er et bra våpen vi har akkurat der sånn. Men skadesituasjonen sånn generelt, det er Fagernes er ute, Bjørnevåg er ute, René er ute. Ja, Bjørnevåg gikk han opp fordi han har vært syk, ja. Ja, og han orket ikke mer, det er derfor Trym kom inn her, Lea har fått. Okay. Ja. Stian har skadet. Hvis vi tar Fagernes og René da, det er to veldig sentrale spillere, to viktige spillere for Moss fotballklubb. Mm. Nå har René vært på MR. Fagernes er det ingen som vet egentlig. Det virker at begge to er langvarige. Viktige spillere. Du ser når Shadi kommer inn, og det i hvert fall får en X-faktor, kanskje. Ja. Det viser kanskje, altså utfordringen til Mario, det er at det er vanskelig å være Mario i disse dager også, med så begrenset. Men hva tror du konsekvensen er at de er så mye skader nå? De er så mye skader og sykdom. Sykdom kan vi jo ikke gå for, men skader. Ja. Vi er jo heldige at det ikke er noe rekkefotball, for å si det sånn. Det er vi heldige med. At de, både A-laget og juniorlaget, at det ikke blir for mye slitasje der. Nå måtte vi kjøre gutt 16 kanskje inn i der da, i rekkefotball. Og så er det jo, vi snakket om litt før, og dette er mye. Jeg er syk, jeg. Mye endringer i laget, da. At man bytter mye på laget, men når man får sånne situasjoner, så blir man jo tvunget til å gjøre det i tillegg, pluss andre endringer, de som faller i min. Så det blir jo ikke noe, vi har vel ikke startet med en samme elver enda.
Nei, vi har vel egentlig... Nei, det har vi ikke. Det tror jeg ikke vi har gjort. Og liksom, når vi er liksom i motgang også, så handler det om å prøve å finne den beste elveren nå, hvor vi, men det sliter vi med å få satt. Ja. Ja, men skal vi da runde av Tromsdalen-kampen? Men vi har jo fått, i forbindelse med den, så har vi jo fått noe etterlyst noen lytterspørsmål. Det har vi, og det har vi også fått. Vi har fått et lytterspørsmål når det gjelder... som passer inn under her. Det fra Steffen Henry Andersen, og det kommer som følger, og det jo litt vi har pratet om. Thomas Clausen har jo fått en veldig defensiv rolle. Hva synes du om å flytte han høyere opp i banen i en 10-rolle for å binde midtbanen og angrep? Marius, har du noe innspill der? Ja, at han fikk den defensive rollen nå sist var vel forfall til Stokkebø. At det var en tvunget Ja, det var en tvunget endring, og at... han med hans rutine og ferdigheter som omtrent kan spille, han kan jo bekle alle roller, at det ble litt naturlig at han tok den jobben. Mm. Men sånn generelt så er jeg helt enig at han bør ha en mer offensiv rolle, men da igjen da så må man jo enten bruke en sånn spiss, eller endre formasjonen hvor man snur den treeren på midten så han får tilbake den tierrollen. Ja, for det jo drømmerollen, altså det det han ønsker å spille, sier han jo uttaler. Ja, det der han har skår flest mål til opp, og er best. Ja, det jo, det du sier, det T-rollen, Thomas er best der, og det sa jo også Mario, når vi pratet med han i fjor høst, om at når du har en spiller som Thomas Clausen, skal du bruke han, så burde du helst bruke han i en T-rolle. Mm. Men vi spiller jo ikke med noen T-rolle, så vi har, det jo dette her at Thomas Clausen er vår beste spiller, feilvendt. Mm. Kanskje også den flinkeste til å ta imot ballen, altså med ryggen mot mål, kunne vi brukt den som spiss da. Vi ser jo at andre lag som har suksess med å bruke en kanskje en litt mer defensiv spiss da, det kalles falsk nier nå da, men at han kan være et oppspillspunkt da, på ballen i beina, og skjerme unna til at man kommer etter da. For det var jo tydeligvis det man skulle gjøre med Agba, men med Agba så var det som Hjelm påpekte og kommenterte under match da, han var kanskje ikke alltid der han skulle være. Han var veldig mye ut av posisjon. Og jeg synes kanskje at når han fikk ballen, så var det veldig mye dårlig touch, så mistet han med en gang. Da. Og det en uting når du skal spille opp på en fyr. Ja, alt for lett og så avvepnet, og det en dårlig egenskap som spiss når du er liksom avvepnet før ballen har kommet. Liksom. Ja, så vårt forslag, eller i hvert fall mitt forslag, er å flytte han opp som spiss, og så spille opp han på ball i beina og komme etter, for jeg tror at da kan vi få mest mulig ut av hans slik den formasjonen vi spiller nå. Ja, og da vil han jo også være nærmere mål, og ja. Han har jo gode avslutningsferdigheter rundt 5 meter, han er jo brukbar hodespiller også, ja. Så det går jo an å slå noen innlegg på han. Og jeg tror også den type spissrollen også er akkurat i det laget som er nå, så er, tror jeg det er egentlig det eneste alternativet utenom indreløper for å få han en mer offensiv rolle, med tanke på resten av materialet vi har, fordi at skulle man snudde en treeren da, på midten, og hatt han en 10-rolle, så har man ikke nok sittende sentrale midtbanespillere, når man har på en måte type Vestvatten, som er best som innerløper, du har Vasenius, best som innerløper, man har muligens, ja, du kan bruke Ali og Stokkebø da, eventuelt, men da mister man jo Vestvatten og Vasenius. Ja, og så egentlig så er det vi er litt samspilt med at Clausen bør høyere opp i banen. Mm. Det er jo det vi egentlig blir gjennom her, at får vi mest mulig ut av Clausen, så bør han spille opp i banen. Mm. Hans rolle, han kan jo spille egentlig overalt, men den tid er kanskje litt forbi. Jeg husker når vi hadde Arne Erlandsen, så skulle jo han egentlig spille hvor det trengtes, mm. om det var venstrebekk, høyrebekk, spilte mest sentralt. Ja. Så vi er vel egentlig enige i det at Clausen bør spille høyere opp i banen, eller hva sier du, Hjelmen? Jeg tenker at han bør spille der... Han er en såpass legende at han skulle få bestemt selv, synes jeg. I dag har jeg lyst til å være keeper. Ja, da er du keeper i dag, da. Det synes jeg, da. Det var tidligere takt, det. Ja, han har stått i mål for oss også, han. Ja. Ja. Men da runder vi av Tromsdalen, og så tenker jeg at vi bytter tema. Ja, vi får kjøre videre. Vi tar aldri! Sulten, tørst, oppvask først. Var et banner vi hadde oppe på lørdag. Ja, det hang du opp. Det hang jeg opp. Kan du fortelle litt om historien bak det? Historien bak det. Det er jo faktisk, til høsten så er det 10 år gammelt, for dere som husker det. Vi hadde jo den siste seriematchen hjemme mot Follo i 2010. Vi hadde allerede rykkene. Follo var der også, egentlig hadde rykkene med
hadde vel ikke rykket ned, men de fikk ikke fornyet lisens. Dårlig, ja. Det var det. Ja. Og så var det jo her med folk. Anyway, vi var vel det at vi var ikke også veldig fornøyde da heller. Vi noen gang vært fornøyd, tenker jeg. Men vi var også veldig fornøyde da. Vi hadde det banner oppe på feltet vårt, og vi holdt kjeft i 45 minutter. Og i pausen så skulle vi da røyke ut... Skadedyr, ja, var det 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 var? Ja, råttende skadedyr. Det var, det var ikke da, det det ble brukt. Det var at du stod ved siden av kunstgressbanen ved hovedtribunen og blussa opp fire eske med bluss. Ja, det er ultras. Ultras, ja. Kella ultras. Og det er vel det er historien bak det, men det fungerer jo egentlig like godt som den dag i dag. Ja, det... budskapet denne gangen var jo sånn som jeg forstod dere som hang det opp da, at det var litt basert på det vi pratet om sist at alle skal gå, jeg skal ta ned munnen din så blir det bedre lyd, jeg er dårlig at vi skulle gå i vår selv alle sammen og at det er mye egentlig hadde ting vært løst på noe, med bedre kommunikasjonsflyt som vi også pratet om så det er vel egentlig et kick til både deg og meg og dem og vi egentlig. Ja, vi alle er i samme båt, og vi må jo rødde opp med oss selv. Ja, apropos rødde opp, vi pratet jo litt om, om at årsmøtet var flyttet sist, og Klaus Hansen har kontaktet meg for å forklare det da, hvorfor det er flyttet. Det dreide seg om noen kompensasjon fra lotteritilsynet. Han sa det så... tydelig godt, men jeg husker jo ikke. Men det var en veldig god grunn. Det var noen kompensasjon i forbindelse med lotteritilsynet for å få tilskudd til budsjettet. Da, at da måtte det være avholdt før første i niende. Men årsmøtet kunne bare bli gjort i løpet av året. Men for å få det til kompensasjon av noen penger, så måtte det gjøres før første i niende. Så det er jo... Men det er bra at de sier ifra, men det tenker jeg at det også kunne vært kommunisert i forkant sånn at folk hadde sluttet å... Da slipper du spekulasjoner. Ja, ja, og samtidig som vi pratet om at Moss sto med blankt i den der papirene fra NFF, det kunne også vært kommunisert i forkant, sånn at det... Så at man ikke står her, hva er det som skjer her, ja. Liksom? Fordi at når man ser den, det må stå på blankt, og det står ikke noe NFF sine papirer. De kunne også informert der med en stjerne og sagt at Moss opphagelig bare ikke avholdt sitt årsmøte enda på grunn av koronasituasjonen, så... Jeg har ikke de levert inn papirene enda, men de er en oppfølging, og det kunne de også nevnt, men altså, alt kunne vært kommunisert bedre da. Ja, så vi fikk jo greie på dette via avisa, og vi ble jo ganske litt sånn bare, hva som skjer her? Til alle hver som bare, er vi overrasket liksom? Er vi det? Det er jo litt typisk oss, er det ikke det? Jo, men ja. Apropos andre ting som har nådd ut, er jo årsberetninga. Den er krass. Ja, det... Vi får oppslaget fra Moss Avis da, det er jo veldig tydelig. Ja. Er det noen grunn til optimisme? Altså, det er jo, her er jo... Folk er jo direkte bekymret på om det er mulig å drive klubben videre, jo. Men styret sier de har kontroll, da, står det? Ja, det er... Er det... Hvis vi ser tallenes tale, så er det jo, det er jo mye vi setter fingeren på der og stusser på. Ja, og ingen av oss er noen økonomer, så det er, vi klarer jo ikke å... Det er sikkert mye man må lese mellom tallene, som vi har snakket om før vi satt oss ned her, som kanskje ikke vi er... Kompetansen til nok, kanskje, men... Nei. Men det er, man stusser jo litt da, på de tallene som kommer inn. Vi ser jo at gjelda øker. Ja, ja og... vi ser at det kostnader på ansatte har økt med... Personalkostnader, ja. Ja, i forhold til budsjett og... året før, liksom. Ja. Øker en bom, er en bom på nesten 700, over 700 000 der. Ja, i forhold til hva de hadde annonsert med, eller budsjettert med. Ja. Og så setter man litt den der sponsorinntektene har jo gått ned. Penger inn fra sponsorer. Nå kom ikke Bekkåsen ordentlig i gang da, før i februar, for han ble ansatt, og så var det litt opplæring og så videre, men og så ga jo han seg i slutten av etter oktober. Og da kommer det en ny igjen inn, og det er sikkert opplæring igjen der, men allikevel, det er jo en del penger der også. Det er, hva var det? Bare 1 million? Ja, det er litt der. Ja, og det er,
Det er mye da, og, men vi ser jo at verdien på huset redder klubben. Ja, men blir likviditeten bedre, selv om du kan si at du tar si at du får en sum for huset da, og så kan føre opp det. Hvordan er likviditeten da? Si at det har verdi 5 millioner da. Ja. Du kan ikke selge av huset heller? Nei, da jo ført opp som en inntekt på 5 millioner. Jeg har lyst til å flytte på Meløs, ja. Få en egen VIP og sånt. Da kan grille på det. Men jeg gleder meg. Vi har vært, som sagt, også dømt opp på Meløs prøvde meg. Og, i og med at jeg så syk som jeg da var det 5-6 stykker som drev og holdt på med husen, og det jo fint å se. Men det jo... Det ikke noe unikt at klubber har klubbhus. Rygge har jo et flott klubbhus. Ekholdt, nei, Ekholdt har vel ikke noe klubbhus. Der er jo alt rivet. Men de får jo et fint klubbhus. Ja, ja. De ser jo planer, og de fortjener et fint klubbhus også. For den klubbhusen de har hatt, der har det vært mye med garderobeanlegg og sånt. Det har ikke akkurat vært pent. Nei, de har ikke hatt klasse. Nei. Men de fortjener jo et nytt klubbhus, og de har jobbet for å få inn det klubbhus også. Men Tommy Drøråsen har fått et klubbhus. De har aldri hatt klubbhus. Men det er liksom... Det virker litt som at det klubbhuset skal være redningen på alt. Altså, jeg ser liksom ikke noe... jeg vet liksom ikke, altså. Det er jo... for support... Med supporterøyet mitt, da, og hjertet mitt, så var tida under Berge og Jæver og tømt. Det synes jeg var helt magisk. Klart, vi fikk en sportslig opptur med opprykk, god stemning, men med alt skulle være så lett å erstatte dem, da. Berge fikk vel sparken fordi manglende økonomisk kompetanse og han kunne ikke det, men det er liksom ikke så ansatte vi en fyr på 30% med økonomi. Ja, det var i år det. Ja, det var jo i år det, for dette året her, eller var det i fjor? Det var for i fjor vel, han er en eldre kar på 30%. Ja, det var vel 2019 det. Ja. Ja, det stemmer det, det er tida flyr. Jeg har ikke sett den siden det stykket var oppe. Nei. Men det har jo ikke blitt noe. Altså, med en av grunnene til oppsigelsen på Berge er jo, har det blitt noe bedre med så mye økonomisk kompetanse som det faktisk er på Meløs. Klaus driver jo med økonomi, og så han på 30%, da. Men vi går jo overskudd, da, det gjør vi jo. Ja. Men fortsatt gjelda øker, og det er jo det som er litt skremmende, synes jeg, da. Ja. Ja, og det er jo gjeld som, vi er jo i rød zone, det skal være ute av neste år. Ja, for ikke, ja. Ellers har vi ikke lisens. Nei. Og, men da kan, det er jo et annet spørsmål, da, at det stilles veldig harde krav til PostNord, og så er man ikke en del av Toppfotball, men det stilles like sterke krav til PostNord-ligan som det gjør til Obos-ligan. Mm. Det gjør det, og det er jo et annet spørsmål som ikke kanskje de kan noe for, og det kan man sette litt fingeren på, er det riktig? Det har jo vært tidligere også, når vi dro lenge tilbake i tid med den der i forhold til fasiliteter, om at NFF ville ha UEFA 3 godkjente stadioner i ADECO-ligan oppover. Ja. Ja, og liksom Tromsdalen skal ha UEFA 3 godkjente og kan spille Europa-liga og sånt, kamera, men det er jo en annen sak, liksom. Kameraavvåkning og dopingrom og QI. Og... Ja, vi har jo det her oppe, vi kan spille Europa-liga her, vi. Mm. Eller Europe Conference League, som er det nye som kommer etter i år. Ja. Nå vet jeg ikke hvordan det skjer, da, men det er jo en annen sak. Ja. Men det er jo... Ja, nei, jeg må jo si at... Jeg tror ikke det har vært noe lettere i år for dem oppå der, og det sto jo at sponsorene svikter. Men er det sponsorene som svikter, eller er det... Er det kompetans? Altså, Bekkåsen var jo livlig og fin fyr og bra kar og sånt, men hadde han kompetansen til det liksom? Han var jo i Moss Avis, kjempegod på sånne der digitale medier og videoer og produksjon og sånt, men er jo hun, Hilde eller Tonje eller hva vet du hva som sitter nå, hvilken erfaring har hun fra dette her liksom? Moss Avis. Ja. Og så er det jo, så sier jo ryktene at han Runar Borgersen, han ville jo ikke være en del av den økonomiske biten, for han innrømte at han ikke hadde den kompetansen. Nå er han liksom den som skal... Daglig leder der oppe. Ja. Men tidligere så har han ikke ønsket å være med på økonomimøter, fordi at det er ikke hans styrke, da. Men nå har vel ikke han også vært inne som sponsor også, i Kano? Er ikke det hans firma? Så det er vel mulig at det også har noe å spille i nå. Jeg har i hvert fall vinnet et par lommelykter på disse lodda, ja, så det er kjempebra lommelykter, ass. Så det kan være en lommelykteservice, du da? Ja, jeg har den ene i Virkerike, så det regner med at jeg får på reklamasjon.
Har du hørt om batteri? Men vi har vel fått et spørsmål her også. Skal vi bare ta det? Livet det jævlig, men vi liker oss i Moss. Ja, vi har fått inn et spørsmål. Jeg vet ikke helt hvem det fra, men det har kommet på mail. Det står ikke avsender, og det bare står en litt sånn 38712XK. Gmail. Ja, det gmail. .nu. Men uansett spørsmål. Jeg dårlig, ja. Hypokonder. Også en sykdom, hypokonderi. Også en sykdom. Jeg har testet negativt, bare det ble sagt. Men spørsmålet lyder som følger. Selv om årsmøtet ble utsatt på grunn av koronasituasjonen, og alt det der, som er forståelig, kunne årsberetningen kommet ut tidligere, så man har hatt noe å se på noe å jobbe med. Ja, det kunne jo, kunne kommet senere også. Marius, du var jo veldig opptatt av den årsberetningen. Ja, fryktelig, fryktelig. Ja, den kunne vel, ja, den burde vel kunne komme til lenger for den. Men jeg vet ikke hvordan det har vært med, det har vel sikkert kanskje noe med budsjettet å gjøre. Mulig, men dette er jo resultatet. Dette er men det er for 2019. Det er for 2019, da. Ja. Det er jo det som er kanskje litt sånn vanskelig, at vi står nå og prater om 2019, og vi er nesten ferdig med 2020. Ja. Ja, vi sitter her 25. august og snakker om det som skjedde i 2019, så det er jo fortsatt, det er jo ikke ferskt lenger, da. Nei. Som det hadde vært hvis det hadde vært tidligere året. Sitter her i 2015, sa du det nå? 25. august. 25. august. Ja, nei, det er litt så rart å lese om Joakim Bekkåsen og sånne ting i den årsberetningen. Ja. Det er jo det, og jeg er fryktelig imponert over de trenerne som skriver om laget sin, at de husker så mulig å ha sendt inn tidligere, da. Men det er godt gjort å huske så langt tilbake. Ja. Men vi har jo fått et annet spørsmål av Steffen Henry Andersen. Jobbes det for lite med spillere som har spilt i Østfoldfotballen? Det må da være flere i distrikter rundt her som vil spille og brenne for Moss fotballklubb. Han føler Jovic og Co. ser for mye mot Oslo, og spillere ofte bytter klubb, og ser på Moss som et springbrett. Tenker du det, Marius? Jeg tror det faller seg litt naturlig og at Jovic og Kolsrud titter i Oslo, i og med at de har jo da vært i Follemor. At det er jo nærmere dems kretser. Men jeg tror det på en måte er mer klubben og sportslig klubben som ikke har nok kontroll over resten av fylket. Og det på en måte bør også være et klubbansvar, ikke bare et treneransvar, da, å ha god nok oversikt. Ja, men tror du at grunnen til at de kanskje ser den veien er for at lengre sør i fylket, de aller beste blir plukket opp av Eliteserielaget Smurfly Lotte, eller at det er Fredrikstad og Kvik Halden som også er i samme avdeling som oss, som tar og blåser Østfold fri for de beste, så vi må se lengre nord mot Oslo. Kan det være noe, Hjelmen? Er det noe? Men jeg lurer litt på at nedslagsfeltet i Oslo og kompetansen på spillutvikling er vel kanskje større i en større område som Oslo-regionen. Du er jo trener i Rygge, og dere har jo samarbeid med den kjempegamle klubben fullt av tradisjoner. Ja, Smurf 08. FF, fotballforeningen Sjarsborg... Sparta. Ja, Sparta Sjarsborg og Sjarsborg Sparta. Hva heter den for noe igjen da? Det er noe med 08 i hvert fall. Ja. Hvordan jobber dere opp mot... Hva er intensjonen til Sparta, FF, Borg 39? Nei, det er vel at de ønsker... Det er nedslagsfelt, da. De ønsker jo å plukke opp flest mulig talenter så tidlig som mulig inn i det, og den klubben er jo også under den der toppfotball... satsningen? Ja, altså den der akademiklassifiseringen, krevende ord. Mm. Men der er jo der får man jo penger utifra hvor mange kriterier man får en poengsum, ja. Ikke sant? Jo bedre man gjør det på den klassifiseringen. Og der er blant annet klubbsamarbeid et punkt, og talentutvikling som å ha akademier, og Rygge som klubb er jo interessert å samarbeide med så mange som mulig for å dra inn og lære kompetanse fra andre klubber. Det var jo utveksle, og det var jo veldig bra under Ole Martin. Da var jo de på klubbesøk og litt sånt. For det var et samarbeid med Moss der også en periode? Ja, det var jo det. For Ole Martin var jo veldig opptatt av det. Jeg husker første perioden han hadde som trener i Moss, det var under 2000 og 9 år siden, så fikk han ansvar for å prøve å samle litt
med å ha møter, og da var det kambo, det var sprint og ekkolt og alle sammen, og det skapte jo litt da, og når Ole Martin var tilbake igjen, så var jo det litt av greia hans, at han brant jo for det der å prøve å samle klubbene her, og det var jo litt den forrige administrasjonen også prøvde å jobbe mot. Men har vi fått det der, Sarpsborg og, eller Glomma-regionen har jo hatt disse byprosjektene og bylag og sånn, har vi fått det, her heter vi noen zonelag eller sånn, har vi fått det den kvaliteten som, for jeg erindrer at det var snakk om at det også skulle utvikles trenere i det prosjektet her, det var vel en av det, Nessevik pratet vel litt om det, at han ville utvikle trenerne også til å bli bedre rustet, til at det ble mer kompetanse til spillerutvikling, for det måtte jo starte et sted. Egentlig er talentet er jo en ting, men altså, du må ha noen som skal rendyrke det talentet, da, og det var, pratet vel Nessekvist om, og så husker jeg jo at det var veldig snakk om det der også, det blir jo litt på noe annet, men å skille Moss fotballklubb som breddeklubb og eliteklubb, at det skulle være to av det, altså to, ja, at det skulle være yngre, så det skulle være to styrer, to A-lag, liksom, altså topp og bredde. Sånn som det er i de fleste eliteserieklubber. Nå har jo flere eliteserieklubber fått gutt 16 nasjonal. Før så var det jo flest at det bare junior opp, liksom. Junior rekrutt A-lag. Fredrikstad har vel bare gutt 16 opp, altså guttelag og så opp, er det ikke det? Og så er det andre er på de lagene rundt Trossvik og Kråkerøy og de lagene der. Der har du det byprosjektet, eller bylaget av det. Så. De har jo også, de starter jo noe G14-lag, og det tror jeg nok også Sarpsborg 08 gjør for å matche Netto og Fredrikstad. For Fredrikstad gjør det, og da må 08 henge seg på, sånn rett og slett for at ikke FFK får sope. Ja, for Sarpsborg har du disse to andre store klubbene som egentlig som førte til denne 08-klubben, er jo Sarpsborg FK, også Sparta, Sarpsborg, som det er alle spiller yngrest der, er det ikke det? Og så går man... Jo, for de har jo da en DG16, og, ja. Og så har de ikke hatt noe G14, 12, 13 og sånn, men de har jo hatt akademi, hvor de da spiller i visse årsklasser, er inne og trener, og er med en del av akademiet, men også er i sin moderklubb, da. Og så blir det de beste blir jo sanka når de er 15-16 inn på lag. Ja. Nei, men det er vel ikke noe sånt her, eller? Nei. Jeg kjenner ikke så godt til det, jeg burde kanskje kjent mer til det, men vi ser jo at Sprint, for eksempel, da... Magetakamiet. Ja, de har jo hatt det totaktakamiet, er ikke det som, jo, det, de som har styrt det? Nei, det var Mark Spite, det var jo utenfor noen klubb. Ja, ja. Da, ja. Men jeg ser jo, de hadde, det var jo en artikkel i avisa nå med han Trondvik... Ja, den styrker jo litt i sprint, nå ser det så. Ja. Jeg synes det er så rart at, at en klubb som Rygge, og sikkert flere ser liksom mot Sarpsborg, det er liksom, det skulle bare vært en selvfølge at i en sånn flott by som oss, at alle skulle ha sett mot Moss fotballklubb. Men så handler det om tilbudet da, hva kan Moss tilby Rygge for eksempel da? Det er klart, når man sitter ut på Rygge der, relativt liten klubb. Samme kommune nå, da? Ja, flott liten klubb, men så kommer 08 og banker på døra, og de vil ha samarbeid, og de første året hvor de var inne, så ble vi invitert til Sarpsborg på masse trenekurs. Det var alt fra skadeforebyggende trening og alt egentlig. Vi var inne på, var flere kvelder i uka på vinterhalvåret. Spillerne våre, eller de ivrigste, ble invitert inn på akademitreninger. Det er klart det er vanskelig å si nei til et sånt tilbud. Vi sitter og venter på Moss. Vi velger å sitte og vente på Moss fotball. Det går ikke. Og var det to år siden, så fikk man jo litt penger til med fra Sarpsborg, du låte. Hvor de delte ut penger til alle samarbeidsklubbene sine, så det er klart det blir vanskelig å si nei, dette gidder ikke å være med på. Og i tillegg så stilte de opp nå på fotballskole med Erland Jonsen, André Berglemo, Sander Solberg, keeptreneren der ute, de var innom, så det er klart det er flott, det er vanskelig å si nei til sånn type samarbeid da. Altså, selv om Rygge er en liten klubb, det er jo moderklubben min nå, så er det jo ikke dermed sagt at Rygge skal bare at det skal være oppgaven med, men så være en liten bygdeklubb, liksom. Det er, altså, folk der har jo ambisjoner, både du har jo trenerambisjoner, det er flere spillere der som har lyst til å bli proffe. Jeg husker jo at, husker når jeg var liten, holdt jeg på å si, eller yngre,
så var det jo, da ville jo, den beste ville jo gå til Moss. Mm. Sånn var det jo alltid. Og det, jeg husker hvordan Moss holdt på da, det var liksom, da hentet de jo masse spillere fra alle klubber. Mm. Og så plukket de med seg 4-5 stykker, og så vraket resten. Og da var det mange som slutta med fotball, altså, fordi at det da, det var liksom en sånn selvtillitsboost da. Mm. Var jo... Jeg husker jeg ble sett på noen sånne der zonesamling. Jeg var... Jeg var helt grei dårlig keeper, liksom. Du spiller zone, da. Ja, men greia var jo at jeg ble satt som venstrebekk. Ja. Jeg er keeper, og så ble jeg satt på venstrebekk, og da visste jeg jo at... Jeg skjønte jo det allerede da, som 13-åring, at jeg bare setter meg på den, i stedet for å si nei sånn direkte. Så det var jo sånn... Det var nede på ørehjulet, så det var jo tilbake til ryggen, det. Ja, det var gøy, det. Men så er jo... De har jo et bylag også i Moss, eller det var jo et byprosjekt, et bylag. De trente jo blant annet en del ut på Rygge. Ja. Det var jo Moss som tok tak i det. De fikk jo litt sponsorer, ja. Og de kjørte i gang med det. Og det er vel Kolsrud som egentlig har dratt litt i de trådene, som jeg forstod. Hvor Roar Jensen har vært hyret inn som trener, og der er du nok avhengig av litt mer midler inn for å kunne ha eksterne trenere, da. For at det blir jo litt sånn, det som har vært utfordringen i Zone Moss tidligere, er jo at det er jo Moss, stort sett Moss og Sprint som bytter an hvert år på an hvert kul. I hvert fall for oss små klubbene, så blir det jo litt sånn at det blir litt sånn, vi ser på det innimellom, i hvert fall tidligere da, som et fiskemarked for de større klubbene, som Sprint Moss, til å, oi, nå ser du noen gode spillere fra Rygge, fra Ekolt fra Kambo. Mm. Eika, og så, ja, kan dere komme til Ors? Det var jo, ja, og det er jo... Ja, for jeg er litt, hva er ambisjonene da til Sprint og Moss? Hvis du sier at det er et fiskemarked, da, hva er ambisjonene da, og så bli best det ene året, og så ikke utvikle noe mer, liksom, og så bare vinne serien det? For det var jo, jeg husker jo også veldig snakk om, jeg har alltid hørt om masse gode generasjoner, at her kommer det mye, her kommer det mye, her kommer det mye, og så blir det liksom aldri noe. Husker jo, du er jo 89-modell, mm. Husker jo 89, de snakket ikke så mye om årstall sånn ute i Glomme der, men jeg husker de pratet om 89-generasjonen til Trossvik, den slo jo igjennom så det sang, liksom når de først åpnet kjeften og sa her kommer det mye, så kom det jo Tarek og... 88. Ja, 88, ja, 88-generasjonen. Men Dardan? Ja. Ja. Spiller jo på Kvikk, han er 89 i Trossvik. Ja, og Trossvik, det var jo liksom en sånn farmelag til... Ja, det var det jo. Men vi har jo hatt gode generasjoner de siste årene. I Moss hadde jo et veldig godt 0-1-lag, som... Dessverre... Og 95-årgangen også var vel litt overleit her. Ja. Altså, du hadde jo... Sokkerbø kom jo fra 95. Ja. Patrik Jonsen ja. Er vel også der. Og så hadde jo Bretun som vært oppe i A-laget, blant annet. Ja. Og det jeg har forstått der, at det kullet hadde et bra apparat rundt seg av engasjerte foreldre, mm. mens kanskje det laget som kom årskullet under, sleit igjen, for der hadde de en trener som var pappa, og så hadde de storebroren til den ene, som stod i mål som trener, ja. Og så hadde de en pappa som var oppmann på deltid, eller så var det den ene faren som var trener og oppmann for det meste. Så det er jo, handler jo litt om den der dugnadskulturen som vi har snakket om tidligere da, med Moss. Så... Ja, men ja. Det er en interessant greie, men jeg føler at det er en greie som vi har hørt om så lenge. Og... Ja, men det handler veldig om egentlig kommunikasjon mellom klubbene. Man må på en måte bli enig. Og det beste, og det, jeg tenker jo det beste for byen er jo at altså, Sprint har et veldig godt 2006-lag. Det er vel det som er i Sprint nå, med Christian Olsen og de som har vært litt ute. Og da tenker jeg at, ok, da får man egentlig gå litt sammen, og så får kanskje Moss og Sprint samarbeide at, ok, 2006-årgangen bør være Sprint sin i 1-2 sesonger, men når det nærmer seg junior, så bør man jo samles her oppe på Meløs. De beste må gå dit. Og så skal selvfølgelig, altså, vi hadde jo det, Vasenus-gutta var jo en del av, hvilken årgang var det da? 2000 Kambo. Ja. Kambo hadde jo, det var jo, og Andreas gikk til Moss, og så gikk Vasenius, nei, Fredrik utspiller til Sprint. Han spilte en sesong i tredje divisjon der også. Ja, og det gjorde jo han Abdul som er i Moss nå, han er ja. Også derfra. Og da fikk jo Kambo shine litt. For Kambo og Sprint hadde vel en bra 2000-generasjon også? Ja, Sprint også hadde veldig godt. Ja, og da handler det om at når man får sånne gode generasjoner, så bør man på en måte samle kreftene litt. Da. Og så er jo spørsmålet, skal man samles på Meløs? Eller skal man samles på sprint som, så de gjorde jo det nå med det,
Men sprint har vel ikke noe mål å bli toppklubb, eller noe? Nei, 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 men hvis sprint på en måte har, altså Jæløy-gutta på en måte er den beste kjernen, så for å holde de litt lokalt i litt, i, og i litt sånn kameratskap nært lokalt, så kan heller Moss sende kanskje en og to beste over brua, og så løfte det laget litt i en eller to sesonger, og så få flest mulig derfra opp i et juniorlag hvor det allerede er en del spillere. Da. Litt så høsteprinsipp da, man tror. Ja, egentlig, og så holde klubbene litt fornøyd, og for at hvis ikke så blir disse de småklubbene hele tiden følt at de blir tråkket på da. Ja. Så i stedet for å bare ta, så gi litt også innimellom. Ja, litt sånn fisting. Men når vi snakker om Moss og Sprint, det har jo vært veldig ofte snakk om at de klubbene der hater hverandre, de snakker ikke med hverandre. Men jeg synes jo kanskje at det er kanskje en positiv ting, det er at forholdet mellom oss og Sprint virker som har blitt bedre de siste 5 årene. Ja. Er det en riktig oppfatning? Jeg tror det skjedde litt, i hvert fall etter 2015, når Even, blant annet Even Juliusen, som var assistent her, gikk til Sprint, og Ole Garda Martin kom til Moss. Ja, altså at man bytta litt, altså de som ikke er gode nok for Moss, de bør i hvert fall være aktuelle for Sprint, og det, jeg tenker at det er jo en sak, altså, vi bør sende dem til Sprint, gå og prøve deg i Sprint, for ja, du kan heve Sprint, det snakker vi om i første episode. Men da er det jo viktig, hvis det er sånn som du sier, at Sprint sender de beste tilbake tidsnok, da. Mm. At, ja, at de ikke har 2 sesonger i fjerde divisjon allerede, og så ikke lykkes, liksom, men har vært kjempegode junior-KM-spillere, liksom. Mm. Da må de jo sendes opp til Melle som juniorspillere, og så løfte juniorfotballen i Moss, da. Mm. Ja. Så at ikke de rekker å miste motivasjon og kvalitet. Men da er vi jo avhengig da, at det er godt nok apparat rundt dem til å utvikle dem videre, at det er nok trenerkompetanse, litt færre fedre som har finger med i spillet. At det er, men det koster jo penger da. Ja. Det er ikke gratis å ha en god juniorklubb. Altså bare, det har vært interessant å vite budsjettet til de store tippeliga-klubbene, hva de bruker på junior og gutt. Vi har fått inn et spørsmål, også fra Steffen Henry Andersen. Vi har i hvert fall en lytter, det er året. Ja, vi har hatt ganske mange lyttere faktisk. Vi har hatt en del lyttere. Flere tusen faktisk, så, så snart så er det vel på tide at vi må komme med sånn produktplassering her, hvis vi blir mer populære nå. Hint, hint. Denne sendingen er sponset av kondomeriet. Yeah. Anyway, vi har jo fått spørsmål om da trenersituasjonen. Det er jo da flere blant annet som også har påpekt dette her etter hver match, hjemmematch, så legger vi ofte ut et bilde hva du tenker om dagens match. Og vi har jo tatt 1 poeng hjemme i år og scoret 2 mål. Og det kommenteres jo fremtiden til vår hovedtrener Mario Jovic. Det er noen som har kommet med forslag om hvis det skulle bli et noen endringer på trenerfronten, Jan Tore Opphaug, Gard H. Kristiansen eller Roar Johansen, som kjenner Moss og bor i området, er relativt lokale. Da. Selv om Jan Tore er trønder, så kan han ha vært her. Tenker du om det, Hjelmen? Jeg tenker vel at det ikke blir noe avgang på Mario. De som valgte å signere Mario med sin fotballkompetanse, vurderte jo han såpass sterk at han er god nok for 3-årskontrakt. Så han har jo 1,5 år igjen, og det er alt for dyrt å sparke noen på. Ja, vi ser jo årsbilletningen, og vi ser jo budsjettet, og vi ser jo økonomien, så det er jo ikke bare å sparke heller. Ja, og hvis de hadde gjort det, så hadde jo det vært en fallitterklæring på at vi har ikke fått en dritt, men det det blir som Rosenborg da. De ansatte jo Horneland, det var jo prestisje det, og det tok vel 1 sesong og 3 matcher, og så forsvant han ut. Ja. Mm. Og så endte man opp med Åge Hareide, som man kanskje egentlig ønsket den gangen også, men det er jo en helt annen sak da. Mm. Men det er et vanskelig tema, for jeg og ofte så er det liksom sånn, noen trenere har jo sansen for, andre er det liksom ikke noe sansen for. Men det er noe med Mario som tiltaler meg, ikke sant? Det er, så jeg synes det er vanskelig, men du ser jo at det ikke har resultert i noe da. Nei. Og klart forholdet hans har jo ikke vært bra. Og så vet man liksom ikke hvordan stemning det er oppe der, og så er det liksom hvordan er dialogen med sportsleder, han, hva heter han, gravmaskinen, Rune Jørgensen? Ja. Han som vant Norway Cup i 79 og 81. Ja, mellom 85 og 90 en gang, med Thomas Myhre og Klaus Hansen på laget. Ja.
Hvordan er dialogen der? Jeg har ikke hørt noe at det skal være noen gnisninger der, men det er liksom det der samspillet klubben igjennom, og man får, en trener skal vi sette krav til en klubb, at sånn og sånn skal jeg ha for å ha det sånn og sånn. Mm. Tror du ikke det, Marius? Tror du at han har fått innfri de kravene han har satt, liksom? Ja, det et godt spørsmål, men det som du sier, at hvis han ikke har fått innfri de kravene heller, så kan han jo ikke prestere og styre gå inn ved en senere anledning heller og sparke, og jeg er vel heller ikke noe fan av å sparke trener heller. Det har nok en effekt på kort tid, da. Men du bør i hvert fall ha, hvis de skal ta steget, da, så er jeg tar noe drikke mens du prater, for jeg dårlig. Jeg tør i halsen. Men hvis de skulle sparke Mario, da, så er ikke så er det dårlig håndverk av styret, for det er jo de styret som har gjort en dårlig jobb, ja. Rett og slett. Men kan man, vi hentet jo Mario. Mario kom fra Follo. Ryktene sier jo at Mario er i Follo nå, og scouter etter spillere som han vil ha over til oss. Ja. Men det er det nivå vi er på, da. Ja, det er jo det. At vi må finne andre og tredje og fjerde valg. Ja. Og når du har det budsjettet, så er det jo ikke, hvis du vil ha den spilleren, så må du gå, nei, du kan ta reservespilleren. Nei, vi har ikke råd til det, så vi må ta reserve til reserve, liksom. Ja. Men vi nevnte jo da, i forhold til hvor vi er og økonomi. Jeg har snakket om det før, i hvert fall med deg på match, men hvis du skal sammenligne da 2020-laget med kanskje det laget som har vært, som mange sier at det er det dårligste man har sett av Moss Fotballklubb ever. Jeg mener kanskje at det vi hadde våren 2013 ikke var det, Mikael Frank? Det var Mikael Frank. Faen. Men, ja. Den der, det laget, var det da vi hentet de der på YouTube? Beric og var det han Reinert? Han Scheiner? Stod på spillelogistikken? Skaper, det men, er det forsvaret vi startet med på Kjelsås der inne. Som vi, nei, bare, ja, Kjelsås. Når vi stod på den snøfekka, tatt 3-0. Tor Erik Moen ble utvist, og Kari Movida skåret på brasse. Men når vi startet der, Kari Movida, han var kjempegod. Når vi startet der, det var Eikum i mål, og så var det Markus Olsson. Ok, det høres for så vidt greit ut. Og så kommer det, han der er Beric. Kenan Yildiz. Kenan Yildiz, tunge Kenan Yildiz, som spiller Follo junior. Han spiller på Rema nå. Ja. Han lille Balkan. Duaka. Nento Duaka. Og så Adam Pytel, som vi hadde hentet inn fra polsk juniorfotball, som aldri har spilt stopper hele sitt liv, skulle spille midtstopper. Var det det året Stokkebø skåret fra midtbanen mot Bærum? Nei, det var i 2016. Ja, det var det. Ja. Men det var jo liksom... Da kom den inn denne gangen også. Ja, den kommer alltid den. Ja, rart. Rart med det. Men sammenligne, hvis man sammenligner 2013 og 2020 da. Og nå, om 2020 ville slå 2013? Ja. Fulltallig tropp? Ja. Ja, det tror jeg også. Ja. Men per nå... Så hadde vi et ekstraganger og straffekong. Det tror jeg også. Og vi hadde kjeda vår 120 minutter. Jeg tipper det hadde vært tatt 23 straffer. Men da ble det jo gjort drastiske valg den sommeren der. Vi husker det før vi skulle møte Kjelsås hjemme, så hadde vi byttet trener. For vi sto jo på østsida, og vi lå under 4-0 til pause, og det der ene spillet, tilbakespillet der, når Markus Grønstad, som aldri har spilt venstrebekk i hele sitt liv, spiller... Idol Markus, ja. Spiller venstrebekk, og slår på hel volley, skyter ut til Thomas Kjellin, som hopper på dempeballen på brystet, og så spretter ut igjen, og løper etter ballen, og får ikke tak i ballen, og så klarer... Det målet der er bare helt kokos. Men det var liksom... Det var bunnen, og det har bare aldri vært borte noe så... Vi ligger under 4-0 mot Øssia borte. Og det viser seg at Arne Erlandsen står på tribunnen her, eller på Vollane, der sånn. Og så går det et par dager, og så er Mikael Frank ferdig i klubben, og så står Arne Erlandsen en ny trener. Jeg synes det er en jævlig vanskelig situasjon, fordi at en skal jo prøve å være positiv, da, ikke sant? Men så er det så jævlig vanskelig å finne noe positivt. Og det er jo litt sånn som sammensetningen av folk, som skal, altså det er jo en bedrift med oss over det på en måte og kompetanse og engasjement og sånn henger jo litt sammen. Ja, du bare sier jo alt hvordan egentlig klubben er da, fra topp til bunn. Ja, at, jeg husker så jævlig godt at han Beric ble hentet fordi han hadde
hadde en så jævlig bra YouTube-video. Ja. Og det liksom, jeg føler at vi kanskje er litt på det kompetansenivået der da, altså fotballfaglige. Ja, han ga jo Moss veldig mye trøbbel med Moss Hotel også, for han betalte jo ikke regningene eller sånt på noen hotellrom der på en stund. Den fiksa opp, jeg skal ikke si det, men på grunn av at han, når han var her, så bodde han på Moss Hotel, og det koster jo flest å bo på hotell i et par uker og måneder. Mm. Så jeg tror han kostet vårt mer enn han ga oss. Ja. En sånn situasjon, hvis du ser, sånn, kanskje ser litt utenifra, da, og så innad, og ser innover det røret, og så tror jeg nok er ganske... Jeg tror kanskje vi er ganske likt. Mm. Det med, både med... kompetanse og faglig dyktighet i flere ledd da. Ja. Og det å drive fotballklubb som business og utvikle klubb som merkevare, så føler jeg vel kanskje at vi til og med kanskje kan være litt dårligere stelt egentlig. Ja, det kan være. Vi har jo ikke hatt så mye folk ansatt. Vi hadde ikke så mye folk ansatt i 2013 som nå. Da var det vel egentlig bare Mikael Frank som hovedtrener, og så... Var det ikke han far til Jesper Andersen? Jo, han var inne på 20%, var ikke han det? Ja, som på kontoret en liten periode, men man ser jo dem ikke da. Så han forsvant vel ut ganske fort da, tror jeg. Ja. Den gangen så var det var ikke så mye folk som det er nå, og styret gjorde mye av jobben. Ja, vi kan vel takke Thomas Torkelsen at vi har fortsatt Moss fotballklubb, ikke det? Ja, det kan vi si, for han har jo, etter han kom inn, så redda jo han opp. Jeg lurer på hvor mye penger han har brukt av egen lomme. Ja, si det. Hvis du ser på masse årsbudsjett, så står det gaver, ukjent, gaver, ukjent. Jeg tror ikke det er så jævlig ukjent. Altså, det er skummelt å spekulere, men det er rart når Thomas er i nærheten. Så er det ofte litt mer gaver fra ukjent, og det settes pris på det, altså. Det er overhovedet ikke negativt. Vi hadde ikke hatt fotballklubb å komme til nå hvis det ikke hadde vært for han og hans familie. Det kan vi trygt si, og sikkert noen andre også, men han har jo, sånn som man sier, at da, for 2012-sesongen, når vi hentet tilbake Eike mellom 2011, spillingen alle, hvor han hadde sittet i telefon klokka 5 om natta for å prate med Australia for å få Eikum klar, så visste han at de ikke klarte å få Eikum klar. Mm. Så tatte vi 4-1 mot Kvikkhalden i serieåpnet i dagen etterpå. Mm. Så man har jo gjort mye, og det er jo styrejobb, man har gjort det på frivillig tiltak, og det er jo litt der vi går nå da. Hva skjer? Geir Hagnes, pensjonert fra militæret, forsvaret. Han har en stor jobb foran seg. Ja, det har han. Det er ikke noe... Han kjenner ingenting til, så han... Og det tenker jeg kanskje er litt bra, at ingen vet hvem han er. Ja. Absolutt. Noen utenifra som kommer inn og... Ja, det er en stor jobb, både ja, med hele klubben. Ja, lykke til, Geir! Ja, fra omdømme til økonomi, ja. Men det har du nevnt også, at det ser ikke ut som om vi har noen markedsplan, så hvis han får på plass det, så kanskje at det er en start, da. Og det skremmer meg fryktelig at han sier det, altså uttaler det til avisen at det ikke er noen markedsplan. Altså, det er liksom så mange alarmdeler det når vi har folk på jobb. Ja, på det. Så det håper jeg at han, eller regner jo med, at han rødder opp i det og får ta rett tak. Men som sagt, vi har nevnt det før, nye koster som snart kommer på Møllers. Vi tar aldri! Det er helgen, ny kamp igjen, borte mot Kjelsås på Grefsen stadion. Det er vel en stund siden, det er noen år siden de spilte kvalik til tippeligaen, men... 94, tror jeg. Det var ikke litt til... 95, 96? 98. Nei, 94. René sto i mål. 98. Frode Larsen har spilt på Kjelsås. Kjetil Berge har spilt på Kjelsås. René Lindheim sto i mål. Ja, 98. Mot Hamkam. Ja, det vet du. Det kan hende, jeg husker ikke. Men... vi skal på Grefsen. Vi har nevnt det tidligere i podden at vi tappte der serieåpningen av 2013... Vi har spilt mot Kjelsås etter det. Hvor var det vi var enn da? Boligfeltet, en park nede der. Det var 2014 da. Ja. Da tok de andre plass. Det var da vi nesten hamnet i slåskamp, Marius. Det var da du hamnet i slåskamp her. Ja. Stemmer det med foreldrene til spilleren her. Ja, det var vel det egentlig. Ja, til Kjelsås. Til Kjelsås, ja. Ja. Jeg husker hjemmekampen mot Kjelsås det året, 2014, da spilte han der etter to Premier League-eksperten, Simen Stamsomøller. Og jeg husker han stod og gestikulerte opp på ståltribunen når de skåret 3-2 på slutten der. Har vi slått Kjelsås nå? Nei, vi tappte vel, eller uavgjort der, ja. Hater dem. Ja. Hater dem, ass. Hater Kjelsås. De har hatt en dårlig start på sesongen da, Marius. Ja. I forhold til hva man forventet, de har gjort det bra i fjor. De var vel egentlig forventet å ligge nærmere toppen enn de gjør nå, de var vel, men de har jo seier mot Fløya, så 1-1 borte mot Brattvåg de to siste. Så vi to kamp mot Brattvåg?
Nei. Siste kamp om å prate på 1-1. Å, jeg sa det. Ja, det er jo vel sånn som de var når vi møtte dem sist, så var det jo, det er sikkert mye nye spillere der, men det var jo et veldig direkte fysisk lag. Men spiller ikke Oslo, er jo ganske likt egentlig. Ja, de gjør nok det. Jeg tror faen det er det. Du skal ikke så mye i Oslo, du. Det kan vi sikkert kanskje sportslige ledere i Moss svare på, siden at vi har med oss selvkort her. Men det er mye direkte fotball, mye mer, hvis, hvis du titler på Grorud og titler på Scheid og sånn, så er det så ganske likt. Direkte lengderetning, enkel 4-4-2-4-3. Det er gode, masse folk løper mye. Gode ideer er lov å kopiere, så lenge han kopierer godt. Ja. Ja, vi har jo noen spennende spillere. Vi husker vel at han, Jesper Solli var på prøvespill med Løst når han var ferdig i Vålinga som juniorspiller. Nei, men han, Solli er jo da kaptein og er nok motoren på midten. Så har vi jo en fryktelig spennende bekk i Sturla Ottesen, som ble årets spiller i fjor. Er jo landslagsspiller, U19, tror jeg. U18. U18. Det er jo en spennende type. Ellers så har vi jo fått i gang spissen sin rett før Moss, da, Idrisi. Har 3 mål på de 2 siste matchene, så hadde måltrykket før det. Så er det jo en annen spennende spiller der fremme. Plant Sil, spennende offensiv spiller. Så, ja, så har vi jo en kjempekeeper i Geir Berntsen og Jens Ove Ovesen som midtstopper der, de rødder jo unna og står hardt oppi. Og de har jo fortid i både Vålerenga og Chelsea. Er det Taie du snakker om? Hæ? Taie? Er det en midtstopper som heter det her? Ja. Jeg så dem litt mot Glomme, og da var jo han... Taie? Rocha, William Di Rocha, keeper, ja. Ung gutt. Det stod jo bra, men han... jeg tror ikke han er første keeper. Så forrige match der igjen så sto Sivertsen, som også startet sesongen. Ja. Men de var jo gode mot Fredrikstad. Jævlig mye du kunne om Kjelsås. Ja, det er mye artig fotball på direktsport.no. Kjelsås til du. Kjelsås til du. Kjelsås gutt hei. Kjelsås gutt hei. Kjelsås gutt scheid. Nei da. Så har det jo mye kontinuitet i rundt laget der. Da. I han Kampen er jo, sitter jo der enda. Ja. Som trener. Hvem? Eivind Kampen. Ja, Kampen. Grefsen. Ja. Grefsen stadion. Ja. Oslos tak, er det ikke heter? Ja. Og bare... Nei. Ja, gutter, det nærmer seg avslutning. Før vi avrunder helt her og tipper resultat for helgen, så nedrykk og slik av Marius. Hva skjer med det? Det siste jeg har lest, så sitter det veldig langt inne og kanslerer nedrykket. At forbundet ønsker nok å ha med et nedrykkspill, uavhengig om tredje som kommer i gang. Men det blir vel sikkert helt klarert i begynnelsen av september, når de tar en avgjørelse på om de kommer i gang med tredje divisjon, gatefotballen og øvrig kvinnefotball, som står for tur. Men hva skjer med PostNord da, hvis man skal rykke ned? Blir det færre lag neste år, ikke noe nedrykk neste år da, eller? Da må jo det forplante seg, vet du da. Ja. Skal man ha flere lag opp fra tredje divisjon neste år da? Ja, det vil jo kanskje bli litt sånn da. At det blir... kommer tredje divisjon i gang neste år også, for hvis dette her fortsetter den situasjonen vi er i, ja, så blir det kanskje vanskelig å komme i gang neste år også, men presset øker jo på dem da. Jeg kan tenke meg at det blir færre lag i PostNord, færre lag som rykker ned, og flere lag som rykker opp. Kanskje bare blir en avdeling da i PostNord, og så det blir jo noen lag som blir borte, og så kanskje man kjører en avdeling. Det kan bli. Fjerne annet lag også. Men det er jo nytt av året, at annet lag kan ikke rykke opp i år til PostNord. Fordi det har fått et forsprang. Men mindre hvis man ligger i ligaen i år da, og beholder plassen, så er det greit. Men rykker de ned, så... Men det er visst fremover også at PostNord-ligaen skal være førstelagslag. Ja. Og Norsk Tipping-ligaen kommer til å være der hvor det er rekrutlag høyest nivå. Ja. Jeg tror nok det er avgjøret som hvem som rykker ned. Si at Glomma hadde ligget på nedrykk da. Så hadde de vært... Ja, da hadde det i hvert fall ikke vært nedrykk. Nei. Og så er det jo som du sier at... hvis det ikke spilles som nedrykk, så kan de jo droppe hele nedrykksluttspillet. Så blir det jo fryktelig mye utgifter for å spille treningskamper. Og så mest sannsynlig, vi havner jo der, og da, det er jo Fløya, Brått Tromsdalen, Brattvåg. Altså, det koster jo skjorta å bare spille uviktige kamper. Og jeg tror også de sitter langt inne for forbundet, og det er ikke mye fotball som er i gang. Og jeg tror ikke de på en måte vil avslutte noen sesonger som er i gang heller. Men tror du kanskje at de kan kjøre sånn, så hvis du ser litt sånn som de har gjort ut i Europa da, med
UEFA har kjørt både Europa League og Champions League, tror de kan begynne å kjøre sånn der cup-slutspill på en måte da. At man samles noen lag i vinter og spiller for eksempel i januar og februar, så spiller man på en bane eller i LSK-hallen eller Valhall eller hvor det at man spiller kamper og spiller et slutspill om å se om man rykker opp eller ned, at de kan finne på sånne ting da, turneringsmoduser da. Kunne det vært noe til en sånn turneringsformat, eller hadde det vært veldig rart? Blitt rart, men nå jo egentlig alt litt rart det jo det. I altså, fotballen. Norsk fotball, så alt blir liksom litt sånn, og det blir jo, neste år også blir det sikkert en sånn mellomsesong som vi inne på da, hvor det blir kanskje bare en avdeling. Ja, det vil jo være, ja, det vil jo være sånn egentlig over hele Europa da, mindre, du ser jo Nederland som har kommet til gang, for de har avlyst sin liga og så videre, men du ser jo blant annet Premier League og La Liga, Serie A og sånt, de starter mye senere, og så skal du igjen i et mesterskap til sommeren, og så det vil jo ta på for spillere da. Det vil jo være skadesituasjoner og slitasje. Men jeg tror jo seriesystemet, altså det vil forplante seg noen, kanskje en og to sesonger fram, før ting er tilbake i normalen, kanskje. Der vi i dag. Ja, for det ser ikke ut som at det blir noe cup i år. Nei, hvis det blir cup, så blir det jo, jo tippeligaen og Obos, ikke for... Og det jo, da jo hele cupen skjønner borte, for det jo det blant annet Eliteseriespillere og Obos-ligaspillere har sagt, som har spillet for større klubber, sier at den der første, andre og tredje runder i cupen, når du liksom drar ut og møter folk, og du liksom som Rosenborg som stikker på landsbygda nedover, og det liksom 2000 tilskere på kamp, med traktorer og hele pakka, det er litt av charmen med cupen da. Ja, hvor gøy er det å spille cupfinale på Ullevål med 200 tilskere? Si det. Man kan jo like gjerne spille den her da, på Mennes. Ja, ja. Det hadde vært typisk at... Det året hadde vi kommet hit. Ja, da skal vi også spille akkurat. Ja, 200 tilskere. Ja. Ja, det er bare sponsorer. Krokker vi inn for 4 billetter. Men hvis ikke den Erik-spillet blir kanselert da, da... Jeg er syk. Ja. Da får vi se. Da er det skummelt. Jeg tenker at vi får prøve å runde her, for han der som har så man-fru her, han testet negativt, som jeg nevnte tidligere. Men vi tipper resultatet. Du som er syk og vil fortest hjem her, Hjelmen, hva skjer til helgen? Først og fremst så må jeg jo si at jeg lovte Hans Marius Leirung og så snike inn et eller annet om Tottenham, så da gjør jeg det nå. Tottenham! Jeg tror det blir en skikkelig spennende kamp. Høyresiden fortsetter å produsere, men det stokker seg litt, så det blir 0-0 og et nytt poeng. 4-3. Målerik, morsom kamp. Ja, slik vi spiller om den, så tror jeg ikke det blir noen målerik kamp. Jeg tror det blir 2-0 i sekken til Kjelsås, dessverre. Du bruker ikke sekk på Kjelsås, du bruker bag. Bag. Trillevogn. Påse. Påse. Ja, det er det andre å begynne. Ja, men da er vi ved vei senere, gutter. Vi kommer i morgen nå her. Ja, moro på vårt. Tottenham. Tottenham, ja. Spursenham. Spursenham. Jep. Nei, skal vi bare takke for vårt da, så... Ha det kult! Prekas vi nærmere jul. Ja. Ha det! Ha det! Ha det! Dette skal bli vårt.